Alright, så vi er tilbake, så var det en tirsdag, så er det en smooth til gamer. Ei, ei, ei. Hvordan vil du gå igjen? Jeg er litt usikker, jeg bruker alltid å gå på det fjellet der, men... Ok, så du har noen sånne skikkelig gode ruter, rett og slett å gå? Ja, sånn halvparten, Jeg får i hvert fall litt redd av det. Herlig. Ok, skal vi se, skal prøve midten. Ok, men jeg følger bare etter deg, rett og slett. Ok, bra, fint. Jeg fikk en jern og litt redd av mat. Og fikk du av den? Ja. Supert, jeg fikk en. Og så fikk jeg en gull også. Herlig, og jeg fikk to sticks, så den her kan du ta hvis du tar den. Jeg fikk et sveid. Jeg er rett bak deg. Han er der Le Kirtox. Det var ikke du som plukket opp. Nei, men jeg tar den, kom igjen. Ja, jeg tok den, herlig. Men nå kan jeg lage Arnonsverd, jo. Og ta den her, da. Summer 00. For et utrolig random navn, men her. Okay, her, ta den. Takk. Fikk han ting, trenger du mat, eller? Nei, jeg har mat selv, så... Ok, yes, vi bare drar. Ja, det er en par kister her da, som jeg noen ganger ikke bruker å ta, som... Oi, her er den, skal du ta han? Ja, han kommer sikkert til å ta tingene mine, kom her. Ok, vi tar han. Ok, skal du se han, det var en bakhås med sverd, men han stakk av. Ok, det er greit å ta han utover. Eselighet heter han vel? Ja, dette er eselighet. Jeg bare løper bit i for å ta tingene før han... Det vet du. Ok, men her har jeg faktisk aldri vært, tror jeg, før. Jeg tror jeg aldri har vært før. Aldri? Nei, jeg har spilt mappa veldig mange ganger, men jeg tror faktisk jeg aldri har vært oppe her. Ja, men... Er det crafting table oppe her, eller? Nei, det er litt usikker. Du kan sjekke ut på spissen der borte. Ja, ok, jeg skal ta kista der først. Skal vi se, kista her. Ok, fishing rod. Er det ikke sånn at fishene ikke fungerer lenger på dag? Er det noe annet? Jeg vet ikke. Hva mener du med fishing rod fungerer? Nei, sånn at du liksom... Bruker for combat, liksom. Ja. Jeg vet ikke, jeg har tatt 1-8-1 en forferdelig lunsj og pipi med. Her er det, ta den. Jeg oppdaget mange ganger liksom at fiskestanger ikke funker, liksom går bare rett igjen spilleren. Det er utrolig irriterende. Det kommer nok en. Hvem? Hvor? Ok, jeg tar den. Ta den. Nei, ja da! Yes. Herlig. Jeg tar driten, jeg. Du tar driten. Ja. Ta masse det. Og så må vi på jakt etter legging, så kanskje... Ja, vi tar den. Du fikk fishing rod? Yes. Herlig, jeg kan... Nei, den er kastet ut. Åh, du gjorde det, ja. Ok, jeg fikk fishing rod, så. Men vi tar den. Han er som går til å springe, To andre der. Ja, nei, spring! Tulla, spring tilbake, vi tar det ikke. Spring der. Jeg trenger mat også. Åh, trenger du? Ja, herregud. Isa har så mye mat på meg. Men da, M3-team? Ja, men jeg er sikkert det også, du. Ellers er det han... Jeg dropper nå. Så spørs om du får noe, da. Jeg fikk en bolle. En bowl. Hæ? Jeg fikk en bowl. Åh, ja, for jeg dropper porkshop, jeg. Cooked porkshop. Men M3-team? Ja, garantert. Ja, men jeg trer team. Hjelp, Ostergamer! Nei! Ok, det er så mange andre. Spring! Nei! Jeg har ikke liv! Da ble vi skilt! Nei! Nei! Ostergamer, hvor er den? Nei, jeg er nede i spawn! Tødde? Nei, jeg er nede i spawn! Ok, jeg kommer dit nå, tror jeg. De er tre team! Er det fire team de er nå, eller? Bak deg! Nei. Nei, Nora vinn! Nei, det var fire team faktisk, man faktisk. Det var fire team. Å, Gud. Jeg var akkurat på grensa, og... Vi får bare prøve med på en av dem, da. Nei! Kom igjen! Nei! Alright, så tilbake til runde 2. Vi er på samme mappe med samme person. Ja, så vi får håpe dette går bedre. Med skinkegamer. Skinkegamer? Ok! Ok, det er ost, og så skinke, og så må vi ha brød. Så det blir sandwich gamer. Men du, jeg fikk faktisk en øks. Fikk du noe swag is bag? Nja, jeg fikk en kake og en bue, that's it. Ok. Wow! Nei, spring! Nei! Jeg knockback han til deg! Nei! Sette du meg? Nei! Du som gjorde det? Kanskje. Nora, vi vunn! Ok, da. Åh, den er bare sakka da, faktisk. Lull. Åh, wow, mulig. Lull. Alright, så runde 3, nok en runde med Sandwich Gamer. Ja, Sandwich Gamer, ja. Takk for det. Nå er det nytt map da. Ja, det er nytt map da. Det er ikke jeg og det strås lenger. Nei, skal vi se. Ok, nå legger det vel litt til meg også. Bare spring, jeg vet ikke hvor du ble tatt en gang. Borte der.
Her! Er det bak der? Oh, der da, spring! Spring! Gå for å springe til midten! Det er folk der, spring! Spring! Ja, det er greit for springen her. Jeg vet ikke hva som er her, for jeg kan ingen chests her på mappen her. Nei, ikke kan du? Nei, det er andre gangen vi spiller her, så... Åja, ok. Fort. Spring! Det er andre fot her også. Hjelp, spring! Så er det noe her inne? Jeg vet ikke. Null exit only, så det er. Jeg vet ikke. Men vi bare spring. Skit om det, folk. Jeg vil bare spring. Så her må det nok være. Her oppe vet jeg det er noe. Ja, der oppe er noe, sikkert. Og her oppe i døde mennene. Nei, det var videre her, det. Så det er sånn siste. Det er sånn siste. Ok, men nå kommer vi til blind med, da. Jeg bak der! Nei! Spring! Hjelp! Hjelp! Ok. Ok, jeg vet ikke, jeg gikk inn på Tivoli. Det er en sånn klovn som følger etter meg. Sirkusklovn er etter meg. Spring! Dask! Skal vi se om jeg må komme meg over den broen her? Ok, jeg fikk den litt lenger bak meg. Jeg tror kanskje jeg sluttet å følge etter meg. Tivoli, hva er det du snakker om, du? Jeg vet ikke. Parken, mann, nå er det med sånn der stor F. Parken med F. Ja, ok. Hvor skal du være? Ja, nå kan du skjønne. Hjelp. Eller kanskje han ikke skjønner. Hvor er du han? Jeg er med den store masten, eller det der tårnet, vet du. Der ja, ok. Har der. Ingen anelse. Hvor er det tårnet? Med tårnet, det der runde ting igjen. Ja, og så er det sånn F-topper, sånn greier. Aha, ja, men nå skjønner jeg meg dit over, for nå skjer det. Men du, her er en person, vi tar den. Der ja. Jeg tar den her. Han har sett vel. Har du fishing rod? Ja. Åh, jeg er så dårlig så gang, Jens. Uff. Ok, men jeg booster deg. Du tar den. Ta den! Cheese gamer, ta den! Er du love? Ja, litt. Ja, jeg er love, ja. Du er love, ja. La oss kjøre. Ok, men tar du... Oi. Du! Ta den! Oste gamer, ta den! Ta den! Du har jo bare oste armor helt pakket, vet du. Ja. Det passer faktisk ekstremt brått skinnet ditt. Ok, boost meg. Slå meg en gang. Ikke med svaret da. Nei, foran deg. Er du foran meg? Ja, for meg i hvert fall. Åja, sånn, da får du ta han. Jeg treffer han ikke! Nå, kom igjen! Å nei, det kommer folk! Andre folk også! Ok, men han, jeg tror den er lav. Nei, hva var han der da? It's random eller sånn, jeg vet ikke. Oi. Han døde, han gjorde den. Vi får ta han Diamond Finder. Ok, pakk deg. Han hacker. Ikke ta han, han hacker. Ok, vi tar han. Kom igjen, vi tar han. Han er sikkert lov. Ja, jeg tok hackeren. Seriøst, Ostegamer. Jeg tok hackeren. Han hacka som bare fy. Så du det, eller? Ja, jeg så det, faktisk. Å, herregud, jeg har hjertet i halsen nå. Sånn seriøst. Du, har du noe mat? Faktisk, ja. Vær så god. Åh, men regenerator, skynd deg, for plutselig kjenner folk plutselig fra helt når du ikke er akkurat noe. Ja, men her er et bilde av noe sånt. Jeg er på å snakke meg bort, jeg er på å rote meg bort med egen ord. Ja. Uff. Du, kanskje vi skal ta ham der. Her. Ja, skulle du ikke si noe veldig upassende, men det skal jeg ikke si. Ja, det får du ikke si heller. Du, skal ikke du ha litt armor, du, ja? Har ikke det bedre armor, da? Nei, jeg tok alt det bra her, jeg. Åh, du gjorde det, ja. Ok. Jeg bare droppet det, sant det? Sant det? Det var den, jeg skulle liksom ha den da. Så plukket opp absolutt alt det andre utenom den tingen som jeg skulle ha. Perfekt. Men vi har en liten sånn fan-slash-tilskuer bak oss her, som kommer sikkert til å kline på oss, så nå fort vi vil low. Oi, du. Jeg skulle løpe inn dit, så bare tenkte jeg, ja da, pre-farm. Det var jo skikkelig bom da. Nei, prøv til foran meg! Ok, jeg kommer opp. Det var en tilskuer her. Skal vi ta han? Ja, vi tar Kampless Vett til slutt, gjør vi. Jeg tar den. Easy kill. Hæ? Du ble fikk killet, faen. Ja, men han var bare 8 pointer da. Jeg er 8 pointer selv, kjeften din. Åja, du er det, ja. Ok. Jeg vet ikke. Ja, men det merker jeg. Ok, men nå kommer Kampless Veto for at det er waybakka. Nå burde vi ta han. Og du gikk etter han andre døde, ja. Ja. Åja, ok, han samme på forhånd. Hjelp meg, Ostegamer, hjelp meg! Jeg har litt liv. Ja, jeg tok han!
Jeg lette liv. Hvor er du? Shit, om du tok en av lite liv. Jeg gikk, sprang ned. Ok, kommer. Du ser at det er mye flames her, ja. Åh, sekken har traff meg. Det var sekken som traff meg. Jesus, alværmann. Gud, alværmann. Sånn seriøst, det var sekken før han traff meg. Åh. Ok, nå må jeg bare springe, så seriøst, Åh. Løp. Det var nærme før han traff meg, altså, så seriøst. Kose med kista til... Det var nærme. Åh, herregud. Skal vi se her, snakk om meg og hjertehalsen nå. Åh, herregud, det er vondt i hjertet mitt. Det går bra, Nordavind, det går bra. Ja, det går bra. Men hvor varte du han? Altså, ja, det er 20 sekunder til det deathmatchet. Bare løp litt rand, du, så. Super, ja. Vi tar han der, det er way back av først. Ja, vi må ta han. Jeg tror kanskje han er ganske god. Jeg tror det. Se på navnet henne, så ja, at... Ja, det er bare ser du på skinnen henne, ja. Ser du på akkurat der, vet du. Ja. Så... Han er sikkert ganske god. Hæ? Rabarn, han du... Ja, tror han død, ja. Tror han død. Men vi tok ekkeren med, så vi er egentlig ganske... Vi skal være fornøyd. Ok, kom igjen, vi går opp her. Ja, nå er jeg feil okay. Av heirutene, for jeg drev å trykke kontroll. Ok, vi må ta veibakka. Vi må ta han. Kom igjen, veibakka! Ok. Får du satt kloen? Nydelig. Herregud, shit da. Ok, men vi har en ny person, en ny target som har traffet en gang nå. Herlig. Han tar vi, ja. Herlig. Men litt nå, Tok du det gode? Nei, det gjorde du ikke. Du tok det... Det tok det dårlig, du. Det er så langt! Ja! Åh, så bra. Hvor var det han der? Skjær. Woo! Du, hvis du drikker den her, så får du evig liv. Får jeg? Ja. Ja, oh wow. Nei, du. Det var skikkelig evig liv, liksom. Har Iron greier til det? Åh, takk. Herlig. Det er et av det, da, men... Men... Åja, men hadde han ikke noe Iron-bukse, da? Jeg kan gå og sjekke om han har lille apekatten her hadde det. Nei, det hadde han tydeligvis ikke. Ok, her, ta den her da. Ta den der. Kan jeg bytte bukse da? Ja, men har du stensverd? Ja, jeg har stensverd. Ok, nydelig. Ok, så. Ok, men hva som er lov til å bruke her? Hvor mange arrows har du? Hvor mange, ja? Jeg har 5 arrows. Ok, gjem til meg. Skal han dele meg opp i 2. Hva er det? Ja, men jeg sitter her, jeg er opptatt. Ja, nei, men bare legg det utenfor. Ja, tusen takk. Så. Vær så god. Okay. Oh, wow. Ok, gi meg arrowsen din, så deler jeg opp i 2. Hæ? Så deler jeg arrowsen opp i 2, for jeg har 23 sikkert her, så. Nei, ikke... Åja, arrows! Ikke iron, nei. Lol, ok, jeg fikk 14 akkurat til meg. Ok, så det er lov til å bruke sverd, rod og bue. Nei, jeg bruker ikke rod, men du kan jo gjøre det. Ok, ja, greit, da bruker ikke jeg brue. Starte da! Da ikke jeg bruker... Nei, men ta, jeg skal ikke bruke rod, eller hvis ikke du bruker det. Nå kjapper jeg. Men, by the way, trenger du mat, egentlig? Nei, jeg skal ta det i sånn som har det andre. Vent da, skjær, vær så god. Nei da. Vær så god. Nei, jeg trenger det ikke. Bare ta det, du. Ok, rett. Jeg tror ikke det er du som kommer til å trenge det. Ok, rett. Ja, er du klar? Ja, I'm ready, bitch. Ok, let's go. Woo! Ikke skyt meg. Ikke gjør det. Altså, du kan jo til og med drepe meg med 14 piller av, vet du. Nordavind! Du kan liksom drepe meg med 14 piller også. Nordavind! Nei! Åh, du pinga bjuset, eller ikke da? Åh, Lenyris, love! Tutturittu! Nei! Ja! Jeg har klivet hjem! Jeg tror det er 2,5. Åh! Det var nesten! Åh, herregud! No! Det var bra. Det var bra. Det var nydelig. Nei, men tusen hjertelig takk for dere så på. Dere får like, dere får kommentere, og så får dere... Abonner. Oh, du kan jo du også, ja. Ja. Super, nei, men greit, da ses vi. Ha det bra.